spennende gjensyn med Katarina Stiberg, den gamle rekkeføringsmester. Hun satt jo 59,5 på 100 meter vind allerede tilbake i Kristiansund NM i 2009, riktig og bare forsøkte å bygge sånne finalen. Så Kimlen 14 meter tilbake igjen. Det er jo Kimlen som er hennes forsøk. Og inne på 28, 22.